Vi har altså nå kommet til det fosterhjemsprogram i Latour, Kilari, som finansiert av norske myndigheter. Her har vi den sosialarbeideren som har ansvaret for programmet. Det vil si at 60 fosterhjemsbarn får all nødvendig daglig understøttelse til ernæring, til skolegangen sin, det vil si skoleuniformer, skoleransel, all skolerekvisita, samt at de får en omfattende helsekontroll 2 ganger per år. Vi vil nå vurdere og også iverksette et inntektsutviklende program for familiene i fosterhjemsprogrammet, slik at de skal være i stand til å øke sin inntekt, og at vi da gradvis kan ta familier ut av dette programmet som støttet av norske myndigheter, og erstatte de med nye og mer trengende familier. Men da hele tiden holde antallet innenfor den kostnadsrammen på 150 000 kroner per år, som programmet innebærer. Her 60 barn inne i dette hjelpeprogrammet, og alle de 60 barna får en omfattende støtte med hensyn til skolegang. De får alt de trenger av skolemateriell. De får omfattende medisinsk kontroll, helsesjekk, hver 6. måned. Og de får også daglig ernæring, det vil si vi deler ut rasjoner til disse fosterhjemmene, matrasjoner, som dekker behovet både for barna og for fosterhjemmene. På dette kontoret så oppbevarer vi da alt det utstyret barna og fosterfamiliene skal ha. Her ser vi nå ligger det klart til utbringing skoleutstyr for barna. Eller da for ett barn i en familie. Dette er rasjonen til ett fosterbarn og en fosterfamilie som de skal ha i løpet av en måned. Altså alt finansiert av de norske myndigheter. Det de får, det blant annet en 50 kilo sekk, som vi ser her, med vetemel. Og så får de da en 30 kilo sekk som står ved siden av her. Hver familie får altså da utdelt en slik 50 kilo sekk med vetemel. Og så får de da en 30 kilo sekk med ris. I tillegg så får de altså alt som ligger her. Dette rasjonen for en familie som de får tildelt og som skal vare en måned. Her det da en 5 kilos pakke med sukker, og det grønnsaker, det te, og forskjellige ting, kornprodukter som de bruker altså da i sitt kosthold. Her føres altså da her føres da alle registre, alle notater vedrørende disse fosterbarnas helsesituasjon etter at legene har sjekket deres helse. Her oppbevares alt det de skal ha. Dette altså da vårt lager og samtidig vårt kontor. Og på bakrommet her så ser vi da hvordan lagringen foregår av disse matvarene. Vi får det brakt altså hit fra lokale kjøpmenn og lagrer det her. Så denne mannen som altså den ansvarlige sosialarbeideren her som jobber ute i felten, han får besøk en gang i måneden av Sujata Golkar fra Bombay. Hun, som altså da leder dette programmet, påser at alt går riktig for seg, at regnskapene føres nøyaktig slik som instruksene tilsier, og at barna får den hjelp de skal ha. Denne sosialarbeideren vår, som altså sitter her, har til oppgave å notere for hver eneste utbringelse av matvarer og skoleutstyr, hva de har fått, på hvilket barn, med case-nummer og så videre. Ja, her sitter jo da vår sosialarbeider og blar i mappen på ett av de 60 barna som vi ser. En gutt som har mistet sine foreldre og alle sine søsken. Et program som myndighetene lokalt her også setter veldig, veldig stor pris på. Og det foregår hele tiden en sterk oppbacking av dette programmet fra lokalbefolkningen og som sagt fra lokale myndigheter, og det setter vi veldig pris på.
with their foster parents. These foster parents are mostly are of the relatives or their close friends. With the Norwegian government scheme, we have distributed the needy and required assistance, which includes their educational requirements, which contain of uniforms, stationery material, the footwear, the pencils, shells and all. Again, we have distributed the nutritional aid, which contain a very good items and required for their daily needs. This they also, the foster family also has been served in this. It includes the rice, wheat, cereal, pulses, soap powder, bath powder, sugar, oil, ghee, and their requirements. Another under this scheme, we provided the medical checkups. Medical checkups was done in their areas and plus at Latur city whenever it has been required. Each child is checked by the concerned doctors and the prescribed medicines were provided by the concerned social worker, Mr. Pawar. He does the follow-up. He is a local social worker and he looks after the follow-up work of the cases. Then after getting the medical checkups and all, we were called the eminent persons for distributing the aid. Such like a bank manager, Mr. Kalshetty, we are distributed in hands of his grain material and the required items. You can see from this chart the activities undertaken and the families are concerned and covered in this total chart. After meeting with the collector and the eminent people of this district Latur and small other area, we have found this total project has been highly appreciated by the receiving members, the families, the local eminent leaders and higher authorities of state level and government level. They have actually requested the project officer to request the Norwegian government to be continued or considering these cases and plus adding some more cases, as now actual aid after receiving the village dwellers, they are requesting, because mostly after immediate earthquake, major portion they have put their children in orphans in the institution, which was immediate relief. But now after receiving this Norwegian grant, they are highly appreciated and they are requesting project officer, do we take our children back to our homes? So now this is an open question to the Norwegian government, whether it is to be continued, expanded or what. Vi fører jo nøye regnskap for dette fosterhjemsprogrammet, og regnskapsprinsippene slik at alle utgifter skal kunne avleses innenfor hvert eneste program, hvor mye penger brukt innenfor utdeling av skoleutstyr, hvor mye til medisinsk oppsjekking av barna, og hvor mye til matutdeling, rasjoner, hvor mye benyttet til honorar eller lønn til fostermor. De får altså da ikke mer faktisk enn 400 kroner per år, disse fostermødrene, men det gir de uttrykk for tilstrekkelig. Og administrative utgifter, reiseutgifter, lønninger og slikt nøye beskrevet og detaljert i våre regnskap, som også da selvfølgelig blir revisorattestert. For hvert eneste av de 60 barna føres det da en utviklingsrapport, først en inntaksrapport og så en utviklingsrapport hver sjette måned. Her en liten gutt i dette tilfellet, som da har en fosterfamilie, og så fører man da hva de får utdelt. Man fører altså hva de får utdelt, detaljert beskrevet for hver eneste type matvarer de får utdelt hver måned, og hvilken dato de får dette utdelt. Barnets referansenummer står her, og navn, og fosterhjemmets referansenummer. Her ser vi altså alle de ting som de har fått utdelt, og kvantitetene målt i kilo.
På denne siden for dette fosterhjemmet så det da beskrevet hva de også har fått utdelt I lønn for siste periode. I disse feilene for hvert eneste barn og fosterhjem så har vi da kvitteringer med hensyn til hva de har fått utlevert som viser at I dette tilfellet så fikk denne gutten sitt skoleutstyr, det vil si han fikk altså skoleuniform og festivaldress til en pris av 500 rupier som vi ser. Utdeling av sengetepper til alle barna og fosterhjemmene. Sengetepper. Og så skal da matrasjonene bæres ut I bilen og kjøres ut til Jordsjøland-området hvor vi har våre 60 fosterbarn. Det cirka en time kjøretur fra kontoret vårt her I Latur og ut til Jordsjøland-området, altså hvor fosterbarna bor. Og kontortiden, vi ser altså at her det da fulldagsvirksomhet på mandag, onsdag og fredag. Det vil si at på tirsdag og på torsdag så vår sosialarbeider ute I felten og ute og distribuerer matvarer og koordinerer de medisinske hjelpeprogrammene og så videre. Bilen fra prosjektet vårt kommer med rasjonene som skal deles ut. Altså da slike typer hytter av bølgeblikk som myndighetene finansierte og satte opp for folk som bodde I Jordsjøland-området som ligger cirka 2 kilometer herifra. Meningen at disse menneskene skal få bedre boliger når det har gått en stund. De fleste som overlevde, de bodde altså nettopp I lette hytter oppført av bølgeblikk, enkle takkonstruksjoner, Maybe government of temporary policy. Hi, Tito. De satte opp slike bølgeblikkhytter for cirka 15.000 mennesker. 15.000 mennesker som alle sammen mistet sine boliger, fikk sine boliger ødelagt og mistet sine familier. Hver av disse hyttene koster 10.000 rupier, eller 2.500 kroner. Og foreløpig det bygget 60 nye permanente boliger av tilfredsstillende standard for befolkningen. Og gradvis skal de altså da, I hvert fall en del av de, skal ut av dette området og inn I permanente boliger finansiert av myndighetene. Sanitære fasiliteter finnes overhovedet ikke I området, og befolkningen avhengig av å gjøre sitt fornødne I det åpne terrenget. Bak denne bebyggelsen. Myndighetene her, de har en plan på å bygge 1000 boliger I løpet av cirka ett års tid, maksimum ett år, for menneskene som altså da bor I dette foreløpige området. Vi har nå kommet til et fosterhjem. Ja, nå hilste hun meg velkommen. Vi kommet altså til et av de fosterhjem som vi har I drift I dette området. To jenter, to søstre, 11 år, 3 år. Ja, nå forteller de altså navnene sine. Dette Sheila, og dette Popat. Dette Popat. Ja, nice to meet you. Vel, to søstre som altså da mistet begge sine foreldre, pluss alle sine 4 søsken. Det var altså 6 barn til sammen I familien, inkludert disse 2 jentene. Far, mor, 4 søsken døde øyeblikkelig I jordskjelvet. Disse 2 pikene oppholdt seg I samme hytte sammen med hele sin familie, og... Det var bare tilfeldigheter som gjorde at de da ble reddet. Det var bare tilfeldigheter som forårsaket at konstruksjonen, vegger og tak ikke falt over nettopp de. Men dessverre, det rammet altså de øvrige familiemedlemmene. Hadrat Gelani, hvor mange år? Du har en år, eller? Du har en år, eller?
Kan du lage det stedet? Ja. Hva er det med Alice? Hun taler alle. Ja, hun taler alle, nei. Kulikotin. Kulikotin, det var det. Ja, det Sheila forteller, det er altså at den natten da jordskjelvet kom, så sov hun, men våknet av et forferdelig smell, og det begynte å skjelve under henne. Hun lå bare på gulvet inne i hytta sammen med sine fire søsken, to brødre, to søstre, pluss far og mor. Plutselig så hørte hun alle sammen skrike rundt seg, og hun prøvde å løpe, men klarte ikke å løpe, og oppdaget at det, over bena hennes så lå det da en masse sten, planke, rester og så videre. Men hun klarte seg helt uten skader. Det eneste som skjedde med Sheila, det var at hun altså da fikk en skade over øyet. Hun fikk en sten som falt ned over øyet hennes. Det er det eneste. Så Potpat, ikke noe problemer der heller. Heldigvis, hun ble altså ikke skadet under selve jordskjelvet. Deres fire søsken og to foreldre ropte de på begge to. Men det var overhodet ikke noe svar å få, og de kunne heller ikke se dem i mørket. De lå begravet under det tunge taket og veggene som hadde rast ned. Så det at disse to overlevde, det er jo egentlig et under, når de seks andre som lå tett inntil de ble drept alle sammen. Disse to jentene, de får lov til å gå i første klasse på skolen, henholdsvis første klasse, og nå i syvende klasse. Altså, de mistet jo alle sine papirer, og vet ikke når de er født. Alle papirer som gjaldt fødsel og slike registreringer er totalt forsvunnet selvfølgelig, så vi bare må gjette deres alder. Dette er fosterfar, som sørger for at disse to jentene får bo hos hans familie. Han er altså da onkel til disse to jentene. Bror av disse to jentenes far. Og onkelen til Sheila og Potpat, han er altså da dessverre arbeidsledig. Han drev et lite stykke jord her, hvor han da dyrket produkter og solgte på torget i Killari, men han har dessverre blitt arbeidsløs. Alt ble jo ødelagt totalt der hvor han befant seg, og det finnes heller ikke vann i området hvor han hadde sitt jordstykke. Disse familiene, disse 60 fosterbarna, disse 40 fosterhjemmene, de får altså da, grunnet norske myndigheters bevilgning til dette program, får de da ganske store rasjoner, nødvendige rasjoner, de får altså da matrasjoner som er nødvendig for at disse familiene skal kunne klare seg til livets opphold. Vi har altså sett, da vi filmet på kontoret, hvor mye de har fått, og det er altså da nok til at denne familien, som nå består av til sammen 7 medlemmer, kan leve på disse rasjonene. Og i dag så er det utdeling av rasjonene til Sheila og Potpat og fosterfamilien. Fosterfamilien får jo da 400 kroner per år, eller 1600 rupier i direkte, skal vi kalle det for fosterhjemslønn. Men det viktigste er jo egentlig rasjonene. Matrasjonene, som jo er med på å sørge for at de klarer seg. Den dagen når rasjonene leveres ut, er selvfølgelig en lykkedag for familiene. Jeg fortalte jo at de får jo en sekk hver annen måned med 50 kilo med hvete og 30 kilo med ris. Pluss en rekke andre nødvendighetsartikler, sånn som matolje og andre produkter. Blant annet jordnøtter. De får proteinrik mat i disse rasjonene. Og så er det da også stable disse rasjonene opp langs veggen inni den hytta de bor i. De bor altså inne i denne bølgeblikkhytten som er satt opp av myndighetene, og vi ser altså at det er åpent inn til nabohytten da. Og her har de ca. en 12-14 kvadratmeter som de bor på. 7 familiemedlemmer. Hadde det ikke vært for denne fosterhjemstøtten,
så ville det hele sett ekstremt tragisk ut, både for fosterfar, fostermor, deres øvrige familiemedlemmer og de to fosterbarna. Og Sheila er jo også da med og åpner opp på kornsekkene som blir delt ut, korn og ris. Dessuten så må jo også Sheila ha en ganske tung oppgave når hun skal hente vann. Hun må også være med og hente vann. Og det er et stykke unna med enorme køer, 15 000 mennesker som skal hente vann faktisk fra én vannkilde, ett tappested. Og her er risen som familien har fått. Som sagt, denne fosterhjemstøtten som vi altså gir 2500 kroner per år per familie, gir en uendelighet av effekt når man skal omsette det til indiske rupier. 2500 norske kroner per fosterhjem, 10 000 indiske rupier, som altså er en stor sum penger, og som gir en meget fin innkjøpseffekt for matvarer. Ja, Sheila, hun har fantastiske... Sheila har fantastiske evner, hun, til å lage mat. Her har hun daglig må Sheila ta seg av en del matlaging for familien. Og det hun har laget her, det er den indiske pannekaka, chapatin. Og hun lager, får jeg høre her, mat som sagt hver eneste dag. Veldig, veldig godt gjort for en 11 år gammel pike. Ja, og familiens klær, Sheilas og Putpats klær, ser dere henge oppe her da. Og det henger bylter oppunder taket. Dessverre så hører jeg akkurat her nå at denne stakkars familien får nok ikke regne med å flytte inn i en ny liten hytte før om kanskje 4-5 år. Og i tillegg så sier fosterfar at han begynner å bli engstelig for at han aldri vil få en slik bolig av myndighetene som han opprinnelig ble lovet. Dette er altså da sosialarbeideren vår. Dette er altså sosialarbeideren vår som jo da også skal levere rasjoner som består av pakker med kjeks samt nøtter, cashewnøtter, jordnøtter og proteinrike ting. De får altså da to store slike pakker. Ja. Som sagt, helt avgjørende for at denne familien skal klare å overleve. Rettsledig mann, en fosterfar i et fosterhjem. Kona hans, fostermor altså, hun er ute på arbeid. Hun arbeider som landarbeider på et lite jordstykke i nærheten for å prøve å få litt av inntekter til familien og tjener 2-3 kroner per dag på det. Mens mannen hennes altså er arbeidsledig. Her har Sheila åpnet esken med nøtter som lå i bunnen av denne rasjonpakken. I tillegg så har støtten fra norske myndigheter har forårsaket at vi også kan gi de skotøy. De får altså fullt skoleutstyr, skoleuniform, skoleransel, alt av skolerekvisit, altså blyanter og viskelær og alt slikt, for pengene fra myndigheten i Norge. Støtten vil altså da gå over 2 år, og vi vet jo selvfølgelig ikke nå hva som skjer når denne toårsperioden er over, det vil si per 31.12.1995 skal denne støtten da være avsluttet fra norske myndigheter. La oss inderlig håpe det vil være mulig å få en overføring til Norad, slik at blant annet disse to jentene av til sammen 60 barn kan være sikret en fortsatt hjelp til ernæring, skolegang og medisinsk hjelp også. For det er nemlig slik at i denne støtten så har vi lagt inn noen midler til helsesjekk for barna, gratis medisiner, eventuelt sykehusopphold hvis det skulle være nødvendig. Og dele ut litt jeg også, og jeg hadde tenkt at jeg skulle dele ut en skoleransel med bøker, som altså som sagt også er inkludert i støtten fra myndighetene i Norge.
to jenter som altså opplevde et forferdelig mareritt den 30. september 1993. Klokken 3:30 om natten, så skjedde marerittet. Ok. Så her skal Sheila først. Hun skal få et skoleransel. Det finnes overhovedet ikke penger til det selvfølgelig, og skoleransel og skoleuniformer må de ha for å komme inn på skolen. Hun får altså to skoleuniformer i året, pluss en skoleransel. Og oppe i skoleranselen er det blant annet bøker, det er notatbøker, og det er blyanter, viskelær. Hun får lærebøker hun trenger. Alle lærebøker er finansiert også av programmet som er i drift her nede i Kilari. It's for her. Også i støtten så har vi lagt inn blant annet sengetrekk eller pledd som de skal ha over seg når de skal sove om natten. Fosterjentene våre, Sheila og Purpa, de er så takknemlige over å få lov til å være med på denne hjelpen. En hjelp som overhodet ikke hadde vært mulig uten støtte fra norske myndigheter, fra Utenriksdepartementet Norge, nødhjelpsavdelingen. To jenter som er sikret daglig skolegang, daglig ernæring og medisinsk støtte, helsesjekk, omfattende helsesjekk hvert halvår. De har altså vært i stand til, å håpe på fremtiden på grunn av det som skjer her via den støtten som vi som sagt har fra norske myndigheter. Hjertelig takk for det. Ok. For det er jo obja pika tølørdår, og obja pika tølørdår. Kitti hakala hakala piri ette pika år, og piri ette pika år. Mana jeheri jeheri, mana jeheri jeheri. Det kika er sandu matat. Det er selvfølgelig maten de får, men støtten til utdanning, skolegang, er selvfølgelig uhyre viktig. Og så er det som sagt slik at man kommer ikke inn på skolene her uten at man har denne skoleuniformen på seg. Og jeg har sett mange ganger kvinner, mødre, som har gått rundt og samlet biter av gamle skoleuniformer og sydd de sammen, slik at barna deres skal kunne få slippe inn på skolen. Sånn er det om man ikke har råd til å kjøpe en slik skoleuniform. Det er konsekvensen, man blir holdt utenfor skolesystemet. Og det er selvfølgelig også årsaken til at det er så stor analfabetisme blant piker, kvinner i India. Det er guttene som prioriteres. Når det er lite i familien, så er det guttene som prioriteres når det gjelder anskaffelse av skoleutstyr. Ha det riktig godt. Ja. Hun takker. Det er like mye vi som skal takke. Thank you. One more thank you. Slik ser altså da boligen til Sheila og Purpat ut. Slik ser fosterhjemmet vårt ut. La oss håpe at denne familien skal være i stand til løpet av noen år og bli tilbudt en bolig finansiert av de indiske myndigheter. To indiske jenter på vei til skolen. Fordi de altså har denne verdifulle støtten fra Norge. Pluss overvåking av programmet av to meget dyktige indiske sosialarbeidere. Som går her sammen med jentene. You might have noticed the features of this person. Barn som bærer på sine søsken, på sine mindre søsken, ser man hele tiden. Svært vennlige, hyggelige mennesker. Alle vi møter på vår vei. Og Sheila møter en venninne på sin vei, som kommer bærende med en vannkanne. Ja. Og der hvor Sheila og Purpat bor, så er det store vannproblemer da. Vanntrykket er så vidt lavt at de er nødt til å grave seg ned på mange steder i slummen for at vannet skal kunne renne så vidt det er. Det var ikke jeg som er det ikke, lille.
देखो सब का सीन ले रहे वो बच्चे का बाल कैसे पकड़ा दैट टीचर माइट हैव बीन गैदर्ड ऑल द स्टूडेंट्स ओए लगे कंपे निकल Skolen satt opp av indiske myndigheter ganske nylig. Dette skolens overlærer, som også da har undervisningsansvar i enkelte fag for de to fosterjentene våre, Sheila og Purpat. Ja, sånn det å være overlærer på en skole i Kilari. En skole som altså da litt nok temporær, i sin funksjon, men den skal altså da erstattes av en god, nybygget skole i området om et par års tid. Sorgen står fortsatt i barnas øyne. Det hender som man sier at barn begynner å gråte, men selv om det nå faktisk over et år siden jordskjelvet, så skjer det at de får slike følelsesmessige utbrudd. I dette området så det da, i tillegg til denne barneskolen, også ungdomsskoler og college. I klasserommet sitt, og her sitter hun sammen med sine medelever. Uten denne hjelpen fra Norge, så ville ikke Sheila rett og slett hatt muligheten for å få anledning til å gå på skole, hun. Fordi at det nettopp jo slik at det koster jo en god del penger å anskaffe skoleutstyr og alt det andre hun trenger. Ja, og Sheila hun åpner jo skoleranselen sin. Og her vi læreren til Sheila. Et klasserom hvor altså da elevene må sitte på gulvet som vi ser, på et hardt stengulv, og det ikke så greit i så mange timer. Ellers så blir det jo stekende hett her inne selvfølgelig, når solen varmer opp disse bølgebyggplatene, men tross alt, de får en bra skolegang, en fin undervisning av gode lærekrefter. Alle barna her har mistet ett eller flere familiemedlemmer i jordskjelvet. Og Sheila og Purpat, som sagt, mistet fire søsken og begge foreldre. Det kommer sikkert til å gå veldig bra for deg i fremtiden, det føler vi bestemt. Og med mat du får, med skolegang du får, med helsekontroll, så tror jeg at det hele skulle være i god gang. Alle barna som vi har samlet her nå, fosterbarn. Her har vi samlet 20 fosterbarn, altså alle sammen foreldreløse, mistet både mor og far. Mange mistet flere søsken. Og vi deler altså ut en del av rasjonene direkte til barna. Kornsekkene, rissekkene, deler vi direkte ut til fosterhjemmene. Men her deler vi altså da ut disse pakkene med jordnøtter, cashewnøtter og kjekspakker, deler vi direkte ut til barna. Nei, nei.
Altså alle barn som sitter her, det 20 stykker, altså foreldreløse og inkludert i vårt fosterhjemsprogram. Og gjett om de glade for denne pakken som de får. I disse pakkene her, 2 kilo med 6, næringsrik proteinrik kjeks. Av sengetepper. Nyttige ting, de får jo også da såpe, toalettartikler. Ja, så er vi kommet til det medisinske programmet. Vi har altså sett hvordan barna fikk delt ut sine rasjoner, og barna sitter på skole. Sheila og Putpat har vi sett i deres hjem motta rasjoner, store rasjoner. Nå er det altså da våre to leger som skal undersøke helsen til disse barna. Alle kostnader dekkes selvfølgelig gjennom støtten vi har fra Utenriksdepartementet i Norge. I de 2500 kroner per barn per år er det også lagt inn honorarer til disse legene. De jobber for øvrig da forståelig mer symbolsk enn reelt når det gjelder dette med å ta honorarer. Og det er også lagt inn gratis medisiner til alle barn som har sykdommer. Alle disse foreldreløse og til dels søskenløse barna, de er altså sikret en god helse. Og skulle det oppstå alvorlige problemer, så har vi disse to dyktige legene her som oppdager eventuelle problemer i tide. Her er det Putpa som altså først skal få sjekket sin helse. Et barn i vårt fosterhjemsprogram som også har en søster her, som får sjekket sin helse grunnet dette utrolig fine tilbudet som kom i stand via støtten fra norske myndigheter. Her sjekkes jo også tannhelse. Skulle det være problemer med tennene deres, og de trenger behandling, så dekker vi også det. Vi prøver at det ikke er noen spesielle problemer, ingen store sykdomsproblemer med barna, ingen alvorlige og sykdommer man kan for så vidt dø av, men det de finner, det er altså, det kan være lungebetennelse, det kan være skabb. Fem av disse barna her, de har skabb og får skabb, antiskabbbehandling. Innvollsorm. Og andre enkle eller lettere typer sykdommer oppstår også. Og Sheila, hun står i kø her og venter på å få møte legene våre. Søsteren hennes har jo allerede vært til kontroll, og legene sa det fantes ingenting å sette fingeren på. Hun var i sin skjønneste orden. Og disse 60 fosterbarna får altså da en omfattende helsesjekk 2 ganger per år hver. Som har kommet på tur til å åpne munn, få ører, holdt jeg på å si, og øyne, og få konstatert at det forhåpentligvis også her står bra til. Denne medisinske hjelpen, den gir vi ikke bare til barna, men skulle det oppstå problemer med fosterforeldrene, så
så vil også de da få lov til å komme her og få gratis helsekontroll. Som danser for oss. Fantastisk! Fantastisk! Så mye hun har fått. Her inne i julekvelden. I Kilari sentrum og ser eksempler på rester av hus som ble tatt av jordskjelvet. Tunge, store stenmasser som da falt over menneskene som bodde inne i disse husene den 30. september om morgen, grytidlig morgen 1993. Her inne i Kilari sentrum sto det altså da et vakkert tempel. Mye ble stående, og taket raste ned. Veggene ble stående, mens taket altså raste ned. Vi er inne i dette tempelet og ser altså da at taket er fullstendig borte. Det raste sammen. Et tempel som da hadde jo så stor symbolverdi for menneskene her i Kilari. Den indiske guden Ganesh kunne jo selvsagt heller ikke gjøre noe i forbindelse med de enorme naturkreftene som oppstod her. Så dette ble altså da skjebnen til menneskene i Kilari, nettopp fordi de altså hadde bygd så vidt tunge, solide hus med et tykt sementdekke i taket, så ble altså da tyngden på det som falt ned så enorm og drepte mennesker i et så stort antall. Derimot, de aller fattigste som bodde i slumlignende hytter, i bølgeblikkhytter, i stråhytter, de overlevde. En stille, stille novemberkveld i Kilari, i staten Maharashtra, India, 1994. For et år siden var det en tragedie så ufattelig at vi nesten ikke kan forstå det. 2000 mennesker mistet livet i dette gruoppvekkende inferno av et jordskjelv som målte 6,4 på Richter-skala. 2000 mennesker som mistet sine liv. Vi tar vare på 60 barn i dette området. 60 barn som er sikret den aller, aller beste omsorg i et fosterhjemsprogram, støttet av de norske myndigheter. Dette programmet sørger nå i hvert fall for at barnas traumatiske opplevelse er blitt kraftig, kraftig dempet. Selv om det fortsatt er vonde minner tilbake, selv om det fortsatt er gråt i deres hjerter, så vet vi alle sammen at de nå er blitt tilbudt den aller, aller beste hjelp som tenkes kan. Takk.
Her har vi altså kommet til en liten landsby som rehabilitert hus, utført av den indiske regjering. Det altså da mennesker som har mistet sine hus under jordskjelvet, og som har nå fått nye hus. Det 60 hus som ført opp allerede, mens det trengs altså flere tusen. Og her ser vi altså da eksempler på nyoppførte småhus. De på ca. 20-25 kvadratmeter, som den indiske delstatsregjeringen altså har finansiert, pluss en frivillig privat organisasjon. Og her ser vi altså da rekker med nyoppførte hus. Det også da lagt inn strøm i disse husene, og de har rimelig vanntilførsel. Vi har kommet til et av de 60 fosterbarna som er i vårt fosterhjemsprogram, som altså er understøttet av norske myndigheter. Det er en jente på 16 år. Hun hadde tilhold i dette huset her inne i byen Latur, som altså befinner seg ca. 40 kilometer fra det jordskjelvrammede området. Og til alt hell så overlevde hun nettopp fordi at hun holdt på med sine studier og bodde hos sin bror inne i Latur. Men den 1. oktober 1993 så fikk hun det grusomme sjokket. Hun fikk beskjed om at hennes foreldre, både mor og far, samt en bror og hennes søster, var i det området som ble rammet hardest av jordskjelvet. Hun dro ut til denne lille landsbyen som hennes familie bodde i, sammen med sin onkel, som står her. Og da de kom inn i huset, som var fullstendig sammenrast, så fikk de se kroppene til familiemedlemmene sine, som lå under 2-4 fot med sammenraste materialer, tunge stener, og de prøvde å løfte dem frem, men klarte det ikke. Etter hvert så kom det da hjelp til, og de var da i stand til å få frem de døde i familien. Denne jenta, hun har gjennomlevet et forferdelig sjokk, og det sies her fra hennes onkel at hun brukte 6 måneder på å komme over det verste sjokket. Hun gråt nærmest kontinuerlig i 6 måneder før det hele begynte å gå over. Og det er altså utelukkende hennes egen familie som har sørget for at det har gått så bra med henne som det har gjort. Fortsatt så sier hun at hun er preget av sorg, men det går fremover dag for dag. Vi betaler altså denne familien ca. 2400 kroner per år, som fordeles med midler til Sujatas utdannelse. Hun går nå i 2. klasse og studerer handelsfag på gymnaset i Latur. Det går veldig bra med henne, og ved eksamen i fjor så fikk hun da beste resultater av samtlige i klassen sin. Vår sosialarbeider som står her, som har ansvaret for oppfølging av denne jenta, pluss de 60 andre fosterhjemsbarna. I dette huset som leies av denne familien, så er det da 3 rom, og Sujata har et bra og lykkelig liv her. Det er en seriøs og fin familie. Hennes onkel, han har arbeid, men det er arbeidsledighet hos de 2 andre mannlige familiemedlemmene her. 2 dresses. 2 school uniforms. Do you receive festival dress? You have received festival dress. Other things, stationery. And you have also received soap. Umbrella. And you have also received umbrella. Notebooks. And notebooks, medicines. And medicines also. And yeah. Madam and sir also very cooperated. Very nice. Det hører vi altså at denne jenta her, Sujata, hun mener at hun sier at fosterforeldrene, de oppfører seg akkurat som hennes foreldre.
Hun føler altså at fosterhjemmet gir henne all nødvendig støtte. I solnedgangen. Og føler redselen som var til stede her den 30. september 1993. Så da Norad-hyttene ut før rehabiliteringen kom i gang. Det vil si hyttekonstruksjoner med leire, tørket leire, kumøkk stivet opp med bambuspinner, og mange av de med høymatter på taket, som vi ser her, som jo slipper monsunregnet svært lett igjennom. Forskjellen er altså enorm. Et av de 17 hus som er finansiert av Norad i landsbysamfunnet Arste med et par nabolandsbyer. Den 17. og siste landsbyhytten, den er altså da satt opp her, og vi ser den bak her. Her nede, som altså er den drivende kraft i dette arbeidet, han så vi gå ned trappen her. Her ser vi altså da Norad prosjekt 1994, hus nummer 17. Her sto det da for et par måneder siden en landsbyhytte oppført med vegger av tørket leire og kumøkk, stivet opp med bambuspinner, med taket tekket med strå. En familie som bodde i en falleferdig hytte, som altså nå har fått en svært menneskeverdig bolig, et helt nytt liv. Det som er så uhyre viktig, det er at her har familien deltatt selv og gjort det praktiske arbeidet. De har hentet materialer, de har båret mursten, de har klatret, både far og mor og familiemedlemmer klatret og bygget dette huset. De har selv vært med og lagt på taksten, i tillit til at ungdomsgruppene vi har organisert i landsbyen også har vært med. Jeg er inne i denne Norad-finansierte hytten, altså hytte nummer 17. Her har vi et barn som har fjernadopsjon fra Norge. Hun har en fadder som sørger for at hun får gå på skole og få mat hver dag. Mens, og her har vi far, og vi har en ungdomsgruppe som vi har etablert, som har hjulpet familien med alt som er nødvendig av konstruksjonsarbeid sammen med familien. Så denne fjernadopterte jenta her, hun har altså da vært med og båret stein på stein. Hun har holdt på i flere uker faktisk. Når skolearbeidet har vært gjort, så har hun vært med å bære materialer og stein og hjelpe murerne våre, som er altså unge gutter, som er organisert i ungdomsgruppene. Det hadde ikke vært mulig å få satt opp dette for en nettopris på 4500 kroner hvis ikke hadde vært for det fantastiske deltagende arbeid fra ungdomsgrupper og familien. Det er hytte som faktisk da er på ca. 35 kvadratmeter og som har gjort livet helt annerledes for denne familien. De sosialarbeiderne våre som er med i dette programmet har vært veldig delaktige i Norad-programmene. Særlig den sekretæren vi har valgt blant våre ansatte her, Nivedita Singh, som skal gi oss en liten informasjon. Mr. Kishan Shelar, the house has been reconstructed through the NORAD support. Previously the family was living in a dilapidated hut. Now they are living in a good house
they have to build such, they are able to build the big house because of the support of the youth group which we have formed here. The family members are also participating in the construction work. Even the very small child, that is Bhima, our own sponsored child, she has also helped in the construction work. As she has familien som bor i denne hytta, og takker Norad for den utrolige hjelpen. Og ikke minst også vi jo svært entusiastiske fordi at her det dannet en sosial og økonomisk utviklingsidé som gjør at alle skal delta i framtiden i denne type program, og sørge for at når Norad-støtten ute av dette området, så skal det hele rulle videre. Det har blitt født en idé om at det nytter å gjøre noe selv. She carried water. She carried bricks. Hun bar altså da clay on her head. Ja, der hører vi. Dette skaper jo en enorm glede hos fadderbarnas framtid og hos Kasp. Og jeg sikker på at Norad setter pris på disse uttalelsene også da. For her har altså da barna som sagt vært med og hjulpet til med fine, nødvendige manuelle oppgaver. Denne jenta forteller altså at hun har vært med å bære mursten, bære vann til å blande sementen og leire og så videre. En kjempeflott innsats. Synlig bevis for deltagelse. Ja, vi har igjen kommet til et Norad-finansiert hus. Vi har igjen kommet til en familie som har vist seg dette verdig. De har deltatt aktivt. Denne piken her, hun ville vært dømt til et liv i analfabetisme hadde det ikke vært for støtten fra en norsk fadder. Og huset har de fått med bakgrunn i denne fantastiske støtten fra Norad. I denne landsbyen så har vi altså da tenkt å videreføre denne Norad-støtten slik at det blir en kooperativ etablering som skjer med denne bakgrunnen. For disse husene har forårsaket at det har blitt en masse kunnskaper i praktiske fagområder som vi skal dra nytte av og etablere en komité, et styre blant landsbybeboerne selv med deres egen styreleder som skal sørge for at flere familier får finansiert slike boliger i framtiden. Rett og slett, finansieringen må jo fortsatt komme fra eksternt hold, men selve oppfølelsen skal foretas lokalt av et lokalt kooperativ. Manjula Sorge, the sponsored child from this family, two girls are under the sponsorship program of CFN, Manjula and Sushila. Both are studying. Manjula is studying in 6th standard and Sushila is studying in 8th standard. They are getting the 50 to 60% marks in the terminal examinations. Previously, the family was living in a dilapidated hut, which the same hut was made by the bamboos and mud. They have no roof as such. And now, because of the support given by the NORAD, we have constructed the new house, a new house, and all the family members, they have participated in the labor work, and the villagers and the youth group also have given their participation, and as such they have the family has able to build a big house, and family members are very much happy to with the new constructed house. They are very much thankful. Now the two girls, they are feeling very happy as they have to live in a such nice built up house, and they have received an encouragement because of the new built house. They are now studying very well, and mother is also very much happy. Both of the girls have participated in the labor work which has been took place here. And all the family members are very much happy and very much thankful to NORAD for giving them the support. Fra kombinasjonen av private donasjoner fra norske faddere, Marianne Bykjørt står det her, og går vi til nabohytta, så ser vi at NORAD har vært med og finansiert denne. Hus nummer 15 av de 17 totalt som NORAD har finansiert. I landsbysamfunnet Arste og Barsivali. Solid grunnmur, et tett tak,
En bolig som må sies å være noe av det aller, aller beste man kan finne i bolighussammenheng for indere, for indiske fattige familier i dag. Her har vi da hus nummer 16 i samme landsby, hvor vi har altså da enda et Norad-prosjekt, enda en familie som har fått en bolig som har øket i grunnarealet fra ca. 12 kvadratmeter og faktisk opp til 30 kvadratmeter. Et betydelig bedre plass for de 7 familiemedlemmene som bor i denne hytta. Og her ser vi altså da hvordan disse Norad-hyttene så ut tidligere. Vi har en nabohytte her. Her kan vi altså da se hvordan veggene er laget av et tynt, tynt lag med leire og kumøkk dynket på hverandre, stivet opp med bambuspinner. Normalt er da takene på disse hyttene belagt med strå. Ja, dette hevder de altså skal være en rangolihilsen spesielt til Norad, som er på gulvet, som er tegnet på gulvet her. Solid bygget. Det er blitt 4 små rom her. Selv om det ikke er så mye utstyr i hytta, så er det allikevel solid. De kan bo trygt og lykkelig uten å få kaskader med vann i hodet, som de fikk i den gamle hytta si. Og vinduer, god ventilasjon. De har fått det svært så fint og har fått et trivelig liv. Ja, for en av de Norad-finansierte hyttene så finner vi utenfor den fine, solide veggen, så finner vi en bit av den gamle veggen som ikke er fjernet enda. Her ser vi altså konstruksjonsmåten. Da bare nye hus til 17 familier, men 7 sanitærblokker har vi altså satt opp i dette landsbyområdet. 7 sanitærblokker som da består av 2 enheter hver med lukket tank og avlufting. Tidligere så gikk jo den totale landsbybefolkningen ut i bussen, for å si det slik, når de skulle gjøre sitt fornødende. Nå har de altså fått disse fantastiske tilbudene med slike sanitærblokker, som gjør jo at området, omgivelsene, selvsagt ikke blir tilskitnet. Men de har da disse sanitærblokkene å gå til alle sammen. Dessuten så har vi iverksatt et program med hensyn til rengjøring, hvor rengjøringsoppgavene av disse sanitærblokkene går på omgang mellom befolkningen og familiene. This is the lower Vashivli. There are 2 sanitary blocks constructed here through the NORAD scheme, the support of the NORAD. These 2 sanitary blocks are being used for 175 villages here. Villagers and the youth group, all of them have participated in the construction work. Previously, there is no any such facility. They are using the open space, the open land. They are using for sanitation, and because of the support of the NORAD, the villagers have got the facility of the sanitary blocks, and they are very much thankful to the NORAD people for supporting them by constructing these 2 sanitary blocks. These blocks were very much useful for them, and we have formed a local committee, and they will look after the cleanliness and the maintenance for these 2 sanitary blocks. And Sarpanch of the village, Mr. Mohan Patil, has assured us that he will be responsible for all the cleanliness and all the maintenance of the project of the NORAD schemes. Nivedita Singh har altså da åpnet døren til et av disse toalettene som er bygget for NORAD-midler. Og vi kan jo allerede se, selv om det har vært i bruk en kort stund, at det holdes i skikkelig pen ryddig orden, at det gjøres rent regelmessig. Og befolkningen er, som Nivedita Singh sier, utrolig entusiastisk og takknemlig over dette tilbudet, men de måtte altså være med selv og delta i betydelig grad. I Mosjøen skole.